Hei alle sammen, og velkommen tilbake til Nora Twins. Jeg er Guro. Jeg er Pia. Og det er mat på mandag. Vi skal lage fyrstekake, fordi at det er snart farsdag. Pappa elsker fyrstekake. Denne skal vi faktisk ha, jeg og Petter har med til Malmø, og vi skal besøke han i slutten av oktober, så vi filmer han litt tidligere. For han kommer til å få den før farsdagen. Men, ja, men det er en farsdagsgave da. Så det du trenger, det er 225 gram hvetemel, 80 gram sukker, 1,5 teskje bakepulver, 125 gram smør, 1 egg, 2 spiseskjer vann. Til fylle trenger du 150 gram melis, 150 gram mandler, 2 eggevitter. Det første vi skal gjøre er at vi skal ta smøret og sukkeret, og så skal det vispes hvitt. Neste vi skal gjøre er å røre inn egget, så da knekker jeg det i bollen jeg hadde. Sukkeret bare tilfellet jeg får eggeskall. Og jeg dytter ting ned fra kanten av bollen. Vi skal også ha opp i vannet. Skal jeg bare helle det oppi der først? Kan vi ikke det? Da heller vi opp i egg og vann. Og rører. Jeg heller bakepulveret opp i melet. Og så skal det nå siktes oppi sammen med det som ikke ser noe særlig godt ut akkurat nå. Da tar vi litt og litt av gangen. Prøver å treffe. Det er sikkert mer komplisert fordi jeg nå gjør det med feil hånd, men det er greit. Vi må utfordre oss litt. Det var nå, eller? Ja, ja. Jeg vet ikke om håndmikser er helt riktig redskap. Okay. Fordi neste steg nå er at vi skal elte det forsiktig sammen. Jeg har kanskje ikke sånne eltekroker til håndmikseren, jeg tenker etter. Pia hadde eltekroker til, til håndmikseren, så da tenkte vi at vi skulle teste den, for det sto elt forsiktig sammen. Jeg lurer på om du har satt feil. Det ser sånn ut. Skraper litt ned fra kantene. Vi har laget fyrstekake en gang før, men det hadde vi ikke noe video på. Jeg tror vi lagde det i en vlogg eller noe. Men jeg husker heller ikke om det var samme oppskriften som vi bruker nå. Når det er sånne deiger som det her som ikke krever smelta smør, så lønner det seg å ikke jobbe for mye med den så fort du har fått den sammen. Fordi at jo mer du jobber med den, jo varmere blir deigen, og jo mer smelter da smøret. Og som regel når du ikke skal smelte smør i sånne deiger, så er det smøret som holder det sammen. Så nå skal den her ligge kjølig i kjøleskapet mens vi lager mandelmassa. Så da bør vi ha en litt mindre bolle å putte den opp i, tror jeg, Pia. Det er på tide å lage mandelmasse, så jeg tar eggevittene opp i bollen. Og så bare sier jeg svosj, svosj med den her. Nice. Nå i butikkene så finnes det så masse fantastiske ting. Så vi fant ferdig kvernet mandler i butikken. Så det er det vi har kjøpt da. Jeg skal det oppi der nå, eller skal jeg melisen oppi først? Nei, altså begge to. Åja, begge to. Og da skal det blandes. Vi skal klippe til bakepapir som skal i formen. Så da har jeg snudd den på hodet, og så klipper jeg rundt så nærme jeg kommer. Du bør kanskje ta på toppen der også. Tenker jeg på. Er det langt kanten med det? Ja. Jeg tror vi kommer til å trenge to av disse strimlene. Fjente litt smør så vi kan smøre så det sitter fast. Vi skal legge fyrstekaka i fryseren frem til Guro og Petter skal til Malmø nå i slutten av uka. Men det sto det at fyrstekake fint kan fryses. Så da. Ja, den går veldig fint an å fryse egentlig. Så rett jeg har klippt. Igjen, jeg er imponert over klippeferdighetene mine. Den var jo ikke blitt rett i det hele tatt, men det er greit. Rett nok som dette. Ja. Da må vi ha deigen. Da må vi ha deigen. Trykk 2/3 av deigen jevnt i bunnen av formen, og ca. 2 cm oppover kanten. Men er det ikke lettere å kjevle, eller? Jeg tror ikke sånn deig som det her er veldig lett å kjevle, ja, for å være deig. Ja, det er sant det. Og det der er jo bare sånn at vi skal ha sånne strimler oppå. Ok, så sånn da. Ja. Det her kommer bare til å ta tid, ja, men jeg synes jo jeg klarte det her ganske greit. Jeg synes ikke det var noe å si noe på. Fordel mandelmassen over bunnen. Kunne vel egentlig gjettet oss frem til det, men det er sånn stikker stoff. Dette var imponerende bra fordelt. Kjevle resten av deigen til en 3 mm tykk leiv. Leiv? For nå skal vi ha sånn til å legge over, ikke sant? Ok, jeg skal bare vise dem den her først. Skal vi prøve å skrive pappa? Jeg føler at det fantes lettere måter å gjøre det her på, men jeg kjevler det for eksempel. Ja. Kanskje bare skal lage sånne staver. Får du det her til det?
Det vet jeg ikke, for jeg har prøvd. Den ligger jo akkurat over der! Vi legger tre over sånn, og så legger vi på krysset, ikke sant? Det ser nesten ut som man har kjøpt i butikken. Jada, jada! Asapen! Siste vi skal gjøre er at vi skal pensle med et sammenvispet egg. Og da går jeg ut ifra at vi bare skal pensle på selve deien, men jeg kan ta feil. Det sto det ikke noe om, så det er vanskelig å si. Hadde jo vært greit om de opplyste hvor man skal pensle. Fyrstekaka skal inn i ovnen på 190 grader, midt i ovnen i 30-40 minutter. Vi begynner med 30 minutter, og så ser vi hvor langt vi har kommet når det har gått 30 minutter. Det kommer til å bli så fint! Ja da! Fyrstekaka er ferdig, og vi kan jo ikke smake på den, for det er jo ikke vår kake, det er pappa sin. Men vi gleder oss til å gi den her til pappa. Var det den peneste fyrstekaka jeg har sett? Nei, men han ser hjemmelaget ut, og det er jo litt av poenget det. Ja. Det ser også litt ut som medisterfarse, det som er mellom der, men altså, er ikke så nøye. Medisterfarse er godt det! Ja, ja. Vi skal legge fyrstekaka nå i fryseren, for Guro og dem skal ikke reise på noen dager enda. Når de da kommer til Malmø, så får pappa farsdags fyrstekake. Ja. Og det tror jeg han kommer til å bli veldig fornøyd med, så får vi krysse fingrene på at han var god i tillegg. Ja. Oppskriften har vi fått fra tine.no, den er linket i infoboksen under. Der kan vi også linke den vloggen der vi lagde det for første gang, hvis jeg ikke husker helt feil. Tusen takk for at dere så på, ha en fortsatt fin dag, og så snakkes vi. Ha det! Hei.